Jeg heter Markus Aarsland. Velkommen til pianokurset på Egiltørskolen. Mitt mål med dette kurset er at du skal sitte igjen med en kompetanse som gjør at du kan finne deg en sang som du har lyst til å spille, og lære deg den på ikke alt for lang tid. Gjennom dette kurset så går vi gjennom tre forskjellige nivåer, der vi begynner med det helt grunnleggende på nivå 1. Da vil vi snakke om tangentene, hva de heter, og hvordan man skal sitte, og hvordan man holder hånden for å ha en god teknikk når man spiller piano. Vi skal jo lære oss noen enkle sanger, og da blir det mest barnesanger, som ikke er så veldig kompliserte. Her er plassen å begynne hvis du ikke har spilt noe piano før. På nivå 2 så skal vi lære oss å spille kjekke og litt vanskeligere sanger enn det det var på nivå 1. Så begynner vi å se litt på litt nyttige musikkteori som du kan få bruk for i pianospillingen din. Vi skal blant annet se på hvordan akkorder er bygd opp, og hvordan de henger sammen i forskjellige musikkstykker. På nivå 3 så skal vi lære oss å spille litt vanskeligere sanger enn nivå 2, og så skal vi se på enda mer omfattende musikkteori, slik at du får en enda dypere forståelse for hvordan harmonien og musikken henger sammen. Vi skal se på forskjellige ting som for eksempel improvisasjon, og så skal vi se på hvordan man spiller forskjellig, om man spiller alene eller om man akkompagnerer andre musikere. Jeg har et par tips til deg som du kan ha i bakhovet gjennom dette kurset her. Et godt tips er å spille jevnlig. At du ikke klumper pianoøvingene dine opp til en dag i uken, men heller spille litt mindre hver dag. Et annet tips er å lytte mye til musikk. Spesielt lytte mye på de sangene som du holder på å spille på piano. Jo mer du hører på det, jo bedre kjent blir det med hvordan melodien og harmonien går. Og det blir mye lettere for deg å lære sangen etter hvert. Det som kan være lurt er å ha pianoet stående oppe hele veien. Sånn at når du går forbi så kommer du på, oi, jeg har kjøpt piano i dag. Et annet tips kan også være å legge til en varsel på mobilen. Sånn at for eksempel i morgen klokka 5 så skal jeg øve 20 minutter piano. Da er det mindre sjanse for at du glemmer å spille piano, og utviklingen din vil gå mye raskere. Når man skal lære seg å spille piano, kan det i perioder være ganske krevende. Det som er viktig å huske på er at motivasjon og framgang kommer i bølger. I noen perioder merker du kanskje kjempebra framgang, og du klarer å lære deg mange nye sanger. Andre ganger er det mindre motiverende å sette seg ned og øve. Men når du merker at motivasjonen ikke er helt der for å øve så mye, så husk på at det er mye bedre å øve bitte litt enn ingenting. Ta gjerne kort ned på øvingstiden. 5 eller 10 minutter om dagen er 1000 ganger bedre enn ingenting. Da vil du merke at utviklingen din kommer tilbake igjen etter hvert, og når motivasjonen kommer tilbake, så vil du ha et mye bedre utgangspunkt enn om du hadde gått helt vekk. Med det så håper jeg du får en fin reise med det å lære seg å spille piano. Så håper jeg at du får masse spilleglede gjennom musikken, og at dette er noe som kommer til å bli hos deg resten av livet.